Kimik. Du må ikke ødelegge den. Nei. Det er de små rampunger. Det er en gjeng med rampunger. Nei, du må ikke ødelegge den. Det er din ramp. Din ramp. Ja, din. Sånn, altså. Lurer du med? Lurer du med? Kommer du hit? Kommer du hit for å finne på noe, Skar? Au, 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 au. Du må ikke bite meg. Nei, det må du ikke. Nei, må ikke det. Hei, så kommer du. Var det litt skimmel? Hei! Skimmel! Nei, det er deg! Så er det deg! Ja, det er da min! Ja! Du? Vær snill! Du må være snill, vet du. Ja, vær snill, pike. Så kommer det en her også. Så kommer det en liten blitt dame. Kommer det her for det for kos? Du må ikke ødelegge den. Nei, du må ikke det. Din rampejente. Det er din rampejente. Au, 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 au. Au, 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 au. En ramp. Kimik. Kimik. Litt stille. Han overlever nok, skjønner du, Kimik. Det er det siste da. Hei. Det er det som henter dere bort. Hei, tjukken. Hva er Kimik? Hei, det kommer du her da! Kommer du akkurat kos? Kommer du akkurat å få litt kos? Ja! Og da kommer det også en dame som vil ha kos? Kommer det en dame som vil ha kos?